podcast gis til deg av Odds Ballklubb, Norges eldste fotballklubb, Bøhm Underholdning, din leverandør av speaker- og konferansiertjenester og Radio Grenland. Det går langt! Det skårer! Etter 30 sekunder! Og Borussia Dortmund! Velkommen til nok en Oddcast-sending her I fra studio. I dag skal vi prate med Flamur Castrati. Og det er vel få Flamur som har flere overskrifter med store bokstaver I avisen enn hva du noen gang har fått. Det tror jeg ikke mange, nei. Det ikke det? Det ikke det. Men det fortjent. Livet ditt har på en måte vært store overskrifter. Hele livet. I hvert fall karriere. I hvert fall karriere. Ja. Det har vært mye oppturer, men også mye nedturer. Og da har du jo fått en del overskrifter på det. Så, men det jo en del av det jeg var med på. Og det jeg var med og bygde meg selv opp på den måten der. Og da må du tåle noen trøkker, og så må du bli hyllet av og til. Du, nå fotballkarriere over. Hvordan var det å ta det valget og si at... Nå er ikke noe mer. Jeg synes det var veldig vanskelig I begynnelsen. Jeg fant ikke ut av det, skal jeg være helt ærlig. Jeg visste ikke hvem jeg var etter at jeg la opp. En ting at jeg ble fotballtrener, men det ofte jeg kom hjem og så sa jeg, hvem jeg egentlig? Hva det jeg står for nå? Hvem? Og da brukte jeg veldig lang tid på å finne meg selv. Det var veldig tungt, brutalt, det var det, men så hadde jeg veldig flinke og gode kollegaer som gjorde det mye enklere for meg å komme meg inn I den nye rollen. Og så har jeg ikke gitt fra meg galskapen enda, så jeg har jo fortsatt den på trener, bare på trener, så av og til så tenker jeg, faen, I dag var du brutal på treninga, men det, du må bare være deg selv, tenker jeg. Hvis du begynner å endre deg for noe du ikke så blir det bare falskt, og det skal ikke jeg ha på meg selv. Altså. Hvor lang tid varer den perioden hvor du på en måte leiter litt etter deg selv? Jeg brukte 7 måneder, tror jeg. 7 måneder? Jeg brukte 7 måneder. Jeg synes det var utrolig gøy å være trener, men det sånn du kom hjem, og så var du liksom ikke fornøyd. Du klarte liksom ikke, og da var det ganske ferskt da, siden jeg la opp. Men jeg brukte veldig lang tid på å finne ut hvem du I dag? Hvem jeg I dag? Er det rampelyset som skrudd av? Det man savner overskriftene? Savner du at fokuset på deg? Hva er det som skjer? Det kan det sikkert være. Det kan sikkert være det. Jeg er vant til å... Kanskje at en kompis sender meg en link, eller en VG-link, hvor det, hva det du har sagt nå? Eller hva det du har gjort der? Eller fy faen så bra du spilte der? Men... på et eller annet tidspunkt, så bare stoppet deg opp. Og det kan jo være med på å prege, jeg vet ikke. Altså, du har jo vært på en måte I rampelyset I halvparten av livet ditt. Og det jo noe rart, må jo være rart, den dagen lampa skrusa. Hva gjør du? Hva gjorde du for å finne deg selv? Først og fremst så brukte jeg veldig mye tid med familien. Fikk utrolig mye hjelp av dem. Og så handler det egentlig om å stå litt I det, da. Altså stå I, kanskje et stort spørsmålstegn akkurat nå, men vet du hva, jeg står I det, for jeg kommer til å finne ut av det. Og for meg så brukte jeg egentlig 7 måneder på å finne at, Flam, hør, du har faktisk lagt opp. Du ikke mer I rampelyset akkurat nå, men du kommer tilbake dit, så ikke tenk på det. Men akkurat I den perioden nå så brukte jeg faktisk 7 måneder på å finne ut av det med familie og med ja. Det noe som man må gjøre? Finnes det noen måte må man ta seg en guttetur og havne på fylla I 14 dager eller det noe sånn som man må gjennom på en måte eller løser man det på andre måter? Nei, ja, altså, jeg tenker at alle må finne sin måte å løse ting på. Jeg for eksempel bruker jo veldig mye fotballen til å løse ting. Hvis jeg forbanna på noe hjemme, så tar jeg og løper meg en tur, eller hvis jeg må gjøre det, så tar jeg stikker og spiller med guttungen I bingen, eller et eller annet sånt. Så hvordan man klarer å finne ut av ting, det må nesten hver enkelt finne ut av selv.
Men jeg tror det veldig viktig faktor å kunne greie å stå litt I ting også. Og kunne liksom håndtere og... Jeg vet jo at hvis du for eksempel leder 1-0 på Brann stadion, og det igjen 15 minutter, så kommer det et helvete at 15 minutter med dødballer og frispark og trøkk og taklinger og Azar Karadas og alt det som Men det og du vet at du har treneren din på sidelinja, men det ikke alltid treneren din nå fram. Og da må du selv som spiller stå I det. Du må kunne håndtere alt det trøkket som kommer imot deg. Og... sammen da, og det ikke bare du selv men det sammen som en gruppe, at du går sammen men det tror jeg man kan ta litt inn I livet også da, på andre ting, og ikke bare I fotballen og kunne håndtere ting og stå I det for det alle har sine problemer, om de små eller store eller medium eller hva de nå men kunne håndtere de og ikke bare synes at ting fælt og trist og leit hele tiden Hva slags trener du? Som type? Det brukte jeg faktisk litt tida I den der perioden min. Og jeg vil jo si at hvis jeg skal ta de altså absolutt topptrenerne, så vil jeg si en mix av Klopp og Simone. Både den der hyggelige, koselige og den beinharde? Begge to. Mm. Mm. Ja, det en bra kombo. Og så skjønner jeg jo, uten at jeg har pratet med hverken deg eller andre om det, men at du betyr litt for enkelte av spillerne du driver og trener, for da har kommet noen skåringer hvor det spillere som løper rett bort til deg. Fortell, hva kommer det av? Nei, det jo spillere som jeg har jobbet tett med, da. Og så det jo noen ord der før de går ut I kampens. Kanskje en vits, få de til å le litt, eller kanskje bare få løsnet litt opp, som gjør at jeg veldig opptatt av tett bånd. Og så det ikke, og det vet jeg at det tar tid å få tett bånd til folk. Du må klare å bygge deg opp. Bygge opp en relasjon til en spiller. Og det føler jeg at jeg klarer. Og så vet jeg også at det tar tid med spillere, men jeg tror at hvis du klarer å ha tett bånd så klarer du å få mye mer kvalitet på treningene og du klarer å få et mer åpent og ærlig bånd mellom dere. Mm. Det har jeg veldig tro på. Og så jo da, du velger å legge opp. Du har fremdeles enn et år med kontrakt hos ballklubb. Hvordan løste den der seg med at du skulle bli trener I Odd, kontra det å være spiller I Odd, og legge opp på dem? Hvordan var tankene og prosessene og arbeidet rundt det, både fra deg og klubb? Nei, det egentlig det at jeg har nevnt det for at jeg tror ikke det kommer til å gå mer. Altså at man sa det litt sånn rett ut. Og så vet jo Morten at jeg har gjort mine trenerlisenser, og at jeg veldig interessert I trenerrollen. Og så gikk det egentlig ganske fort derfra. Og da ble vel det I desember, tror jeg. Etter sesongen, tror jeg vi tok den praten. Og da gikk det egentlig, som jeg sa, ganske fort fra da vi tok det til samtale med Paco på den tida og Morten, og så ja, ble det egentlig sånn at jeg gikk over I en trenerrolle. Så det var noen tårer som rant da. Det var det. Fikk du beholde lønnen da? Hva sa du? Fikk du beholde lønnen av det, eller måtte du gå ned I lønn? Jeg beholdt den spillerkontrakten min, men jeg endret stilling. For det var jeg hadde jo ett år til igjen med Odd. Men da måtte jeg jo det som skjedde da var bare at jeg endret stilling. Og så var det Norges best betalte utviklingstrener gjennom tidene. Nei, men det var sånn det ble bare en endring I stillingen der da. Det ble det. Hvor lang kontrakt har du nå med den lønna? Nei, den lønna røker jo. Den har jeg ikke mer. Så jeg ikke tenk på det. Nå har jeg en vanlig lønn nå. En vanlig lønn ut året. Ja. Ja. Du, jeg vet at du har litt ambisjoner når det gjelder å være trener. Hvor lenge ser du for deg å være spillerutvikler? Det vet jeg ikke. Jeg tar det litt sånn år for år. Jeg synes at jeg...
Jeg liker veldig å være spillerutvikler akkurat nå. Men på et eller annet tidspunkt så kommer det sikkert der at jeg vil ha også utfordringer. Jeg vil ikke si at jeg ikke får utfordringer nå. Jeg har jo masse utfordringer nå med tanke på å gjøre spillerne robuste nok og tøffe nok, og at skolesekken skal være fylt opp med alt mulig for når de kommer opp på A-laget. Det skal ikke være noe hull i pensum. Så vi har nok å gjøre, det har vi. Så, men hvor lenge, det er vanskelig å svare på. Det vet jeg ikke. Men hvordan jobber du? Er det du som ser hva hver enkelt spiller skal bli bedre på? Eller er det teamet som tar avgjørelse på det? Hvordan jobber du egentlig? Nei, det handler jo litt om, som jeg sa i sted, litt sånne relasjoner til spilleren. Altså for å kunne sette det vi kaller utviklingsmål til en spiller, så må vi kunne se han. Altså vi må kunne vite hvem det her er. Vi vil gjerne sette han litt i kampene, og gjerne prate med han. Sette oss ned og kartlegge og prate. Hva er du god på? Hva føler du er utfordrende? Hva kan du bli bedre på? Hva er du god på så vi kan forsterke? Den type prat da. Så vi, det er ikke noe som vi bare setter oss ned og skriver ned, nei, det her må du bli bedre på. Der er en sånn kollektiv greie som vi har da, med trenerteam og spillerutvikler og spiller. Og man prøver da å få en sånn, legge en sånn ordentlig base på, den her kan jeg stå støtt på. Med da utviklingssamtaler og utviklingsmål, periodeplaner, månedsplaner, alt mulig rart, hvor så man har på en måte kontroll på, så han aldri vet hvor han ikke, altså han vet alltid hvor han skal, og hva han skal, og hva han skal jobbe med. Så det tror jeg veldig viktig. Det har jo utviklet seg i fotballen, så det har jo blitt sånn. Jeg kan ikke huske at jeg hadde det sånn, men sånn har det nå blitt. Det er spennende å følge med på det du skal drive med nå. Så er det noe med spillekarrieren din som har vært fra helt lysende talentkarriere til å halke litt igjennom karrieren din, hvor fått noen voldsomme opptur innimellom, og så har du noen dype daler. Er det lov å si at avslutningen på karrieren din ble en litt dyp dal? Ja, det er lov å si. Absolutt. Hvordan føltes det for deg å nesten ikke få spilletid, og alle telte dager på sist du skårte mål i Eliteserien og den biten der? Nei, det preger deg selvfølgelig. Man skal ikke si at det ikke preger deg, men det jeg hadde nok av, det var smerter i kroppen. Det er det som tok mye knekke på meg. Jeg hadde så vondt i kroppen og akilleser at det var ikke noe gøy å spille fotball. Da tenkte jeg ikke noe skåremål i det hele tatt, eller da tenkte jeg mer, når kan jeg være så snill ha en kropp som funker? Jeg vil bare gå på banen og ikke ha noe vondt, tenkte jeg. Så at folk teller dager og sånne ting, det bryr jeg meg svært lite om da. Og så lyver jeg når jeg sier at jeg bryr meg svært lite om, for alle tenker jo litt på det. En spiss tenker jo alltid på skåremål. Men akkurat i mitt tilfelle, jeg sleit veldig med de akillesene, så jeg, det var jo uker hvor jeg ikke trente hele uka, men var klar for kamp bare. Altså, jeg spilte søndag, trening igjen på lørdag og spilte søndag. Og det, sånn var det ofte da. Og da, det siste året mitt der, da ble det bare nok. Da hadde jeg ikke gøy med fotball lenger. For jeg trente to dager, var inne i to uker, og sånn gikk det bare i hele år, og da klarer du aldri å komme deg i toppform, og det er det bedre å, i stedet for at jeg går rundt og koker på banen der og skaper et overskrifter så gir jeg heller stafettpinnen til noen andre. Ja, det er deilig. Du, hvor mange dager ble det egentlig? Jeg har ikke peiling. Det vet jeg faktisk ikke. Nei. Det ble ganske mange. Ja. Det har du sikkert styr på siden du spør. Ja, jeg har egentlig det. Jeg bare finner igjen. Jeg har så masse på arket mitt at jeg tror jeg fant ut at det var 1200 og et eller annet dager som det til slutt endte på før du på en måte la opp. Det er når avisene begynner å prate om det, når radiokanalene begynner å prate om det, når TV-kanalene begynner å prate om det, når publikum begynner å prate om det. Du må jo bli preget av det.
Ja, du blir jo preget. Du blir jo preget, men tenk om jeg skulle blitt preget om hva alle pratet om meg. Da hadde jeg lagt opp for 10 år siden. Og ikke i forrige fjor. Nå skal jeg love deg. Så... Det er noen ting, noen temaer som mer sårt enn andre. Men til syvende og sist, så det, sånn gamet. Har du lyst til å bli fotballproff, så blir det tøft. Da prater alle om deg. Men det som ingen kan ha tatt deg på noen gang, det innsatsvilje. Der, nei, det akkurat, der har du vært i verdenstoppen. Akkurat der kan ikke noen ta meg på. Det kan ikke. For det er all in. Mye all in, det er noe med det når jeg tråkket innenfor de hvite linjene, og det er egentlig selv når jeg gjør det i dag, som trener. Det er ikke bra i det hele tatt, vet du. Men da gjør du alt for å vinne. Det blir sikkert utviklingslederen min sur på meg, fordi jeg sier alt for å vinne, men jeg har det i blodet mitt, og det er sånn jeg har gjort det hele livet mitt. Og da... Ja, det er noe med de hvite linjene, å ta på seg drakt og gå inn på banen. Det er det. Og så er det noe med det koket som er i blodet til folk fra Balkan. Det er jo ikke normalt blod. Det er ikke normalt blod, nei. Det har du helt rett i. Det er varmblods. Det er et blod som ikke kan forklares. Men så kan du si det er et blod som har fått meg opp og frem, da. Så, som du sier, både oppturer og nedturer, dype daler og opp i himmelen. Så, ja. Det er en del av pakka det. Hvordan er kroppen din nå? Akkurat nå så er den bra. Jeg sliter jo fortsatt med de akillesene, men jeg trener jo mye styrke og løper ikke en meter nå, men trener mye styrke, så er den treningen jeg får. Ja, nå om dagen så løper du i hvert fall ikke noen meter, for at nå er det ramadan. Ja, nå er det ramadan. Hvordan funker det for deg? Nei, det funker fint. Det er jo hva skal jeg si? Det er en måned hvor vi muslimer faster. Og akkurat i Norge nå så er det er ikke så tøft, mener jeg da. Sånn som det var for eksempel i, var det 2018 det var VM? Da var det jo veldig, veldig sent. Men det går veldig bra. Som det er lyst fra klokka 2 om morgenen til 2 om natta til 11 om kvelden? For eksempel. Ja, det var brutalt. Det var lenge, men det er et valg som vi tar, og et valg som vi respekterer, og det... Sånn er det bare. Hva savner du mest akkurat nå? Akkurat nå? Mm. Det er jo snus, da. Glem drikke og glem mat. For det er jo... alle jeg prater med sier at du må ha kaffe og snus om morgenen. Skal du fungere og være et normalt menneske og kommer av på trening, og da er det kaffe og snus som teller. Det er det går i. Hvordan, hvertfall i begynnelsen. Ja, hvordan er du om dagen da du ikke får det? Jeg prøver å ha minst mulig kommunikasjon med de hjemme. Det er liksom å kle de på, få på sko, kjøre de til barnehagen, kjøre de til skolen, og så prøve å ikke snakke med noen som helst. Så er det ha det flam, da er det bare å vinke og så komme seg inn i bilen. Det kan gå fra 0 til 100 på 0, ja, veldig fort da. Mm. Da kan det eskalere. Ja. Kan det bli overskrifter til slutt der? Men du er en fyr som ikke har spist frokost noen gang noe særlig heller. Altså, nei, jeg er ikke så glad i frokost egentlig, det har jeg egentlig aldri vært. Så det er oppskrytt. Gjerne formiddagsøkt uten noe i tanken? Det er oppskrytt. Kaffe og snus? Kaffe og snus er det som har funket for meg i hvert fall. Ja, det er brutalt. Det var vel 2 timer beinhard økt på Skagerrak Arena uten frokost. Det er jo hva du er vant til, da. Så viktigste er jo hva du får i deg etter treninga. Ja, det kommer litt an på hvor hard treninga. Ja, det gjør det. Det gjør det. Du, det er... hvordan, du har tatt med deg hele familien til Skien. Kone. 2 barn. 3 barn. 3 barn. 3 barn. Kjærlighetsbarn er det nå også. 2 år gammel. Hvordan trives familien Kastrati i Skien? Så trives veldig. Vi har føler at endelig har vi slått oss til ro. Så vi er 3 barn. Barn som har det veldig godt på skole og barnehage. Kone som trives. Skjedde vi oss i Skien, så drar vi til Oslo, eller drar vi dit, eller det er jo veldig sentralt, føler jeg. Og jeg tipper jo at det er et annet menneske i Skien som vet hvem kona di er, uten at de helt vet at det er kona di. Skal du inn og kjøper en flaske vin, så treffer du på hun. På Vinmonopolet.
på kona mi. Ja. Det var jeg vet ikke hva du prater om da. Jobber ikke på Vinmonopolet? Nei. Hør ikke det? Nei. Hør ikke det? Nei. Da har jeg fått noen feil opplysninger her. Ja, det har du sikkert. Sier du det? Ja. Ja, her må jeg ta tak i... Da må du ta vedkommende. Her må jeg ta tak i folk, altså. Ja. Dette er jo løgn. Har jeg blitt lurt ja. Ut på glattisen? Ja, da det... Men det kan sies at hun jobbet på Vinmonopolet I Kristiansund. Ok. Så, men ikke I Skien. Yes. Ja, da, her må jeg ta tak I her folk som har... Her må du ta tak, altså. Ja, ja. Hvordan var det for en ung flammer kastrati å vokse opp I Groruddalen? Nei, det var, når jeg tenker tilbake til det, så var det helt fantastisk. Det var Ammerud, og det var, en helt annen tid ute. Det var jo masse, det var jo ikke noe som het. Det var ute og til skolen og hjem, spille fotball, og sånn gikk det liksom hele tiden. Hele tiden. Da handlet det om å bli best, og da handlet det om å ta den frekkeste tunnelen, og det handlet om å score hat-trick og skryte på skolen, og så det var jo så mye sånne ting. Så var det en jævla fin klubb oppe I dalen der, da, som veldig sånn masse forskjellige kulturer og ekstremt, altså alle samlet. Det en smeltedigel av kulturer og mangfold. Ja, det var helt nydelig. Så jeg bodde jo I en blokk for eksempel på Ammerud der, som var jo også helt fantastisk når jeg tenker tilbake til nå. Det var jo 10 etasjer og 50 paraboler, og alle skulle ha inn kanalene sine, og det jo helt nydelig, ikke sant? Vi også hadde jo parabol og skulle ha inn kanalene fra Balkan, ikke sant? Så det var jo, jeg synes det var helt magisk. Det gjør jeg. Når skjønte du at fotball, ja, det jeg ganske god I? Det var jo den perioden I grei da Det var vel når jeg ble meldt inn på zonetrening fra grei Da begynte jeg å ta litt, skjønne litt alvor I det her da Og da gikk det egentlig ganske Fort fra jeg skjønte alvor til jeg begynte å utvikle meg veldig fort Så jeg vil si deg, hvor gammel var jeg da? Da var jeg vel 12-13, noe sånt. Hva var det du var god I? Jeg vil si det som har dratt meg mest fram, opp og fram, det innstillingen min. Jeg hadde en sånn der survival of the fittest og mentalitet, at jeg skulle bare bore meg gjennom ting, da. Altså, jeg skal bli best, og jeg skal score, og jeg var litt sånn mentalitet, da, som gjorde at jeg kom meg opp og fram. Jeg husker jo første gang jeg tok landslagsplassen til en annen landslagsspiller Da var det, da havna vi I en sånn der diskusjon Og så sa jeg til han Skal jeg ikke nevne navn til vedkommende Men jeg sa Dette den siste samlingen du på Og så hadde jeg litt flaks for han ble skadet til neste samling Men da ble jeg tatt med Og så skårte jeg to mål tror jeg Og skaffet to straffer, sorry Og så ble det bare sånn. Men da sa jeg til han, husker jeg det, siste samlingen du på. Jeg skal garantere deg det. Ydmykt og deilig, det. Ydmykt og deilig overskrift. og da ble han ikke tatt med, da. Nei. Så, sånn det. Du ble tidlig hentet til talentfabrikken Shine. Hvordan var det? Det var en fabrikk full av talenter. Der var det så mye gode fotballspillere at det var ekstremt. Så var det mye dyktige fagfolk også. Ronny Holmedal, han var jo I Odd da. Så han sto jo veldig for vår oppfølging. Så det var jo veldig mye kvalitet I vår, spesielt vår 91-kull. Da var det jo landslagsspillere og kretslagsspillere på benken, og det var liksom masse for gode fotballspillere da. Så var det mye hospitering, det var mye kamper I tredje div, det var noe som het Obos Cup. Og så masse forskjellige cupper som vi var innom og bare hentet troféer etter troféer, det var masse bra spillere da. Og så fra det 91-kullet så var det vel egentlig
meg og Omar eller Abdullawi som dro ut etter selvfølgelig spill. Omar vet jeg ikke om fikk spill på A-laget til seg. Jeg usikker, jeg husker jeg ikke. Men jeg var med, ble flyttet da etter godt spill i Scheid. Ble flyttet opp på A-laget, og så rykket vi opp Maril Stavrum. Da var jo også Andre Hansen der, og Moss, El Abdullawi, og det var jo gode spillere der. Men da ble det jo også solgt en del spillere etter det opprykksåret. Da gikk jo både André og jeg og Davda og Moss og Breive, ja det var masse. Det var 7-8 mann fra Elveren som gikk, tror jeg. Det var fantastiske fotballspillere alle sammen. Det var mye bra, bra kvalitet, ja. Sterkt lag, altså. Det var bra lag. Ja. Og så er det da tidlig, du lykkes tidlig der også. Spiller deg inn i Elveren, får med opprykket. Og dette legger Halvard Thoresen merke til. Hva sa han til deg? Nei, han synes han så noe ekstremt. Og det ekstreme med, altså et ekstremt voldsomt sånn arbeidsmoral som han aldri hadde sett før. Og da går jo det tilbake til det vi snakket om i forhold til altså jobbe på hele tiden og aldri stoppe å jobbe, den mentaliteten der. Og det gjorde at jeg kom meg liksom mye foran mål. Og så var jeg hentet en ball eller taklet ned en fyr, og så hentet jeg den ballen jeg taklet og løp fremover, og det var liksom, jeg var i bildet hele tiden da. Jeg hadde en ekstrem motor, så jeg kunne løpe og spurte mye, og det gjorde også at jeg havna i mye situasjoner på banen. Så egentlig det han syntes var spennende, og det klarte man da å få igjennom da, i Nederland, prøvespill. Prøvespill i Nederland, prøvespill i Chelsea, prøvespill i Derby. Mm. Fortell, hvordan var disse prøvespillene? Chelsea ble jeg pisset på. Hvordan da? Nei, på alle mulige måter. Der var det, der kom jeg. Jeg ble ikke pisset på. Jeg vil jo si at jeg skårte jo 2 mål i kampen der og sånn. Det var jo ikke i nærheten. Det var jo monstre av spillere der. De var jo så svære og store, og det gikk så fort. Der fikk jeg skikkelig reality check da, på hva det her er. Derby så klarte jeg meg veldig bra. Da var det egentlig mer, de var jo veldig gira på å ta meg inn, men da var det noe, jeg husker ikke helt hva det var, men det var noe mellom klubbene der, som ikke gjorde at det ble noe av. Mens i Twente så gikk det som det gikk. Da gikk det veldig bra. Så, altså, da er du så ung. Altså, du har nesten ikke startet på fotballkarriere engang, og så sitter du plutselig i ja, en av de 3-4 største klubbene i Nederland og skal være med de. Hvis du i dag, Flammer, 32 år gammel, kunne få lov til å snakke med deg selv den dagen, når du var 16 år, dro til Twente, hva slags råd ville du gitt deg selv da? Jeg hadde kanskje sagt til meg selv at du skulle ha gått enda hardere i alt, all in på alt. Altså, det gjorde jeg jo, men enda mer råere. Kanskje ikke har vært så avventende i noen situasjoner. Hvis jeg tenker litt tilbake. Så mye mer fremoverrettet. One step forward. Litt den mentaliteten da. I alt som foregikk. Så, for det er sånn det er når du kommer i en sånn garderobe. Det er ikke noe hånd rundt skulderen og tro at skal jeg hente kaffe til deg. Der er det krig om plassen. For det, man må jo tenke på at der kommer en fyr og skal ta plassen min. Det blir jo litt sånn tankegang. Ta jobben, rett og slett. Ja, nettopp. Ja. Ikke sant? Og da blir det jo litt sånn der amper stemning, litt sånn gnistinger. Og sånn er det bare. Det er en del av, og det tror jeg du kan tenke å dra tilbake til min alder når jeg var så ung, men du kan ta det de gutta som drar nå ut og møter den hverdagen der. Det er beintøft. Du kommer inn i en garderobe og du har jo noen spillere der, eller grupperinger, da har du alltid en garderobe, men du har jo klikker og grupperinger som gjør at når du for eksempel spiller firkant, så får du jævla dårlige passninger hele tiden for at du skal se ræva ut. Og så sånn er det liksom hele veien. Men det hadde jo jeg også i Nederland. Da tok jeg grep da. Så
Husker jeg vi spilte firkant. Var jo inne i, jeg var jo ikke vant til Nederlands firkant, så jeg var jo inne i en firkant i 10 minutter. Kom jeg faen ikke ut. Og så begynte de å le, og den ene tok tunnel på meg, begynte de å le og sånn. Så det, that's it. Nok er nok. Hoppet inn tofotstakling på den ene kapteinen. Alt jeg hadde av kraft, han var ute i 2 uker, og da fikk jeg beskjed om at du får ikke lov til å trene mer i dag, og da måtte jeg inn fra økta. Men det skjedde noe jævlig bra i dag når jeg kom dagen etter, for da fikk alle respekt for meg. Så jeg ble han gærningen da. Han tullingen, han idioten som ingen skulle ha noe problem med. Han klin gærne noen mann som... Så da jeg kom inn da, så fikk jeg liksom den respekten, og da kunne jeg jobbe i fred og ro. Og det liksom sånn min inngang var da. Og så starter jo det, du har en preseason i Nederland som det virker som om alt går på skinner for deg. Hva skjer for noe? Nei, det jo... Man jobber så jævla mye med detaljer da, så den der mentaliteten jeg hadde med fra Scheid, den fikk jeg liksom inn i min en verden i Nederland også, samtidig som jeg klarte å jobbe mer detaljert på ting. Og da når jeg husker tilbake, da traff jeg på alt altså. Det var så mye vinkler og detaljer på der og det som du klarte på en måte å få sammensatt til å, at det ble en bra pakke. Nei, som du sier, det var mye bra altså. Mye bra, men da hadde du flere folk tilgjengelige, og du hadde jo en egen spisstreder som jobbet med de tingene her. Og du hadde, men igjen så skal jo jobben utføres da, selv om du har det og det og det, du må jo fortsatt gjøre jobben. Med et fantastisk Twente-lag da. Ja, det var brutalt lag. Det var bra lag altså. Det var meget bra lag. Fytt Champions League der, og beinhard gruppe, og allikevel og ikke noe kasteball der. Nei, det var brutalt bra lag altså. Det var... Ta name drop litt da, for folk som ikke følte med. Nei, du har jo Arnautovic. Det var jo den ene kanten. Jeg vet ikke om folk husker alle de her da. Men Blazen Kufo, ja. Han toppspissen, han var jo gigantisk. Så hadde du vel Elia på den andre kanten. Du hadde vel Theo Jansen, Kenneth Perez, Douglas som stopper, Wout Brama. Ja, så kom det jo inn masse andre spillere etter hvert der også. Hvordan var det å få lov til å ha på seg treningstøyet og få lov til å sitte på den benken når Champions League-hymnen spilles mot Werder Bremen? Nei, det var ekstremt. Det var for meg, det var... Det er jo min... Et av mine største øyeblikk da. Det var kult. Jeg husker jeg ble jævla forbannet etter kampen, for jeg skulle egentlig innpå. Men så ble det skadet på en forsvarsspiller, så fikk han, vi var jo 3 fra akademiet som ble tatt med, så fikk han minutten i stedet for meg. Da husker jeg det kokte i huet mitt. Jævla forvannet. Men tenker du ettertid, det var en opplevelse altså. Veldig gøy. Hva skjedde Flo i Twente da? Jeg tenkte at det må være perfekt arena for deg. Og her kommer Flam til å bli, altså her kommer Flam til å bli den spilleren som vi så på disse U-landslagene, så på samlinger, Jeg er jo han nerden som flyr rundt. Jeg sitter jo på Kjølnes hele sommeren og ser på 15-åringer spille ball. Så jeg følger med og hadde navnet ditt i Nepa. Her kommer det til å bli bra. Det må være perfekt arena fra. Hva skjedde for noe i Twente? Det var mitt første møte med kynismen i fotball. Og da mener jeg ikke kynisme, kall det hva du vil. Men det var i hvert fall, kom det en ny trener inn. Og så, det var jo Steve McLaren som var der, sammen med Erik Ten Hag. Men så dro Steve McLaren til, jeg husker ikke hvor han dro. Inter? Nei, samme av det, men da kom det i hvert fall en ny hovedtrener inn med helt nye ideer og planer. Og da var jo han, hovedtreneren, var jo vant til å spille med en 205 spiss, oppspillspunkt. Og jeg var ikke veldig høy. Det er du fremdeles ikke. Det er jeg ikke. Så der sliter jo jeg allerede der. Og da var det sånn at Flam, du er ikke tiltenkt i planen. Men så sa de at det her kan jo bli endringen, for han kan jo få sparken. Men sånn som ting er nå, så er det sånn. Ok, greit. Da får jeg finne meg noe nytt da. Jeg gidder ikke å sitte på benken her, eller bare spille med U21. Og så for det, han hovedtreneren der bestemmer jo på en måte litt over hvem som spiller de U21-kampene nå, eller U23, for å liksom ta de stegene man skal ta for å komme seg opp.
Så jeg så jo litt faresignaler på at det her kan bli mye benk da. Så ja, hva gjør du da? Tar du tak I agent og sier at få meg ut på lån, eller hva skjer for noe da? Ja, da snakket jeg jo med Halvar. Og da snakket vi om det her, og da sier jo Halvar at det jo du, til syvende siden du som bestemmer det her. Jeg mener kanskje at du bør bli her, for det en klubb som ser verdien I deg. Og, men det var jo jeg, så heit, I blodet som jeg så ville jo jeg bare bort og spille fotball. Og da ble det egentlig sånn at en tysk klubb, jeg tror vi spilte mot dem en treningskamp med, mot Osnabrück. Og så skårte jeg hat-trick mot de eller noe sånt, og så tok de da kontakt året etter om at de hadde lyst på meg på lån. Og det også tenkte jeg, match made in heaven. Her det, her har du muligheten å kunne skinne. Det ikke noe sånn enorm konkurranse der sånn. I hvert fall ikke konkurranse som bedre enn deg. Dette kommer til å være klubb for flam. Hva skjer der da? Og det ble det jo. Jeg begynte å skinne som faen der. Ja. Gikk veldig bra. Ble jo en av de fremste I andre bonusliga der da. Ungguttene I Tyskland. Og så gikk det jo til... Jeg husker ikke datoen, men fikk en stygg skade I Tyskland, som gjorde at jeg ble hemma. Da fikk jeg en albu I nakken. For dette en overskrift, ja, da har vi sett. Det her en overskrift, ja. Det stemmer. Det ikke noe jeg finner på. Og kampen ble stoppet I kvarters tid. 13 minutter. Ja. Og ventet på ambulanser, og ingen som nesten tørte å ta på deg, la han ligge stille, og man frykta nakkebrudd. Ja. Og kampen ble jo spilt videre etter det, men det var parodi på fotballkamp. Det var parodi. Da stod folk og var liksom litt sånn lamma, og bare spilte eller trillet ball og lot tida gå ut, rett og slett. Ja. Hvordan opplevdes den situasjonen å ligge på gresset der, ikke vite hva som skjer? Nei, du får jo ikke tid til å tenke på noe, for du jo... Mer eller mindre, du jo borte. Du ser bare opp I himmelen, og du ser bare hvitt. Og du var jo borte lenge også. Og på et eller annet tidspunkt så falt jeg bare sammen. Da skjønte jeg, neste gang jeg våkna var vel på sykehuset. Og da sier jo legen til meg at, hvordan kroppen din nå? Nei, kroppen ok, jeg kjenner ikke så mye. Og jeg kjente ikke så mye, bokstavlig talt. Fordi armer og bein var... Dårlig, jeg hadde ikke noen følelse. Da viser det seg tydeligvis at jeg hadde fått en... Jeg var forsiktig med å fortelle hva jeg sier, men jeg hadde fått en albu I en nerve bak I nakken, som hadde blitt veldig skadet, men ikke helt av. Altså, nå tenker jeg bare hvordan de forklarte meg det på tysk, da. Så... Men det gikk jo greit. Det ble det tok vel en måned før jeg kom tilbake. Og da var jo hadde jo klubben klart å rote seg inn I nedrykkskamp. Så fikk man litt sånn der må komme nå må du tilbake fortest mulig. Vi driter at du skadet eller ikke, holdt jeg på å si. Så de måtte ha spillere tilgjengelig og da kom jeg tilbake, og så ble det jo målet kampen jeg kom tilbake, og da ble det jo igjen store overskrifter. Hvordan klarer han det, og supertalent, og bla bla bla. Og så gikk det jo sånn ut sesongen, og så ble jeg da hentet av Duisburg året etter. For da var låneavtalen ute. Så da dro jeg ikke tilbake til Nederland, men da dro jeg tilbake til Duisburg neste sesongen. Hvordan trivdes du der? Duisburg? Det var veldig spesielt, for der var det jævla mye Balkanfolk samlet på ett sted. Veldig mye. Så det var veldig morsomt og kult, men samtidig så var det jo... Det gikk fra 0 til 100 veldig fort på alle treningsøkter der. Men det var... jeg trivdes veldig godt der I begynnelsen. Og så ble det litt sånn bob-bob. Mye trenerskiftninger. Mye forskjellige folk. Masse forskjellige greier. Så... oppholdet I Duisburg var ikke noe suksess for meg da, det var det ikke
Er det snart snus? Er det snart snus? Ja, du får følge med på klokka din. Det når jeg var det I dag? Var det 18... Et eller annet 18? 18.23, tror jeg. 18.23, skal jeg finne fram helt nøyaktig, så jeg har her sånn. Ja. Jeg skjønner at du stunder etter den, så du har min fulle forståelse. 18.20 blank, det 6,5 minutter til. Ja, der ser du. Jeg skal holde, følge med klokka her, Flam. Ja. Du, Aue da? Aue ble jeg faktisk hentet fra han treneren som var I Osnabrück. Så han tok over Aue der, og da kom jeg faktisk til et sted hvor jeg tenkte, hva I all verden gjør jeg her? For da var det sånn Øst-Tyskland... ordentlig så nedslitt og da tenkte jeg liksom wow og da var det et ganske spesielt sted for når du kommer til Aue stadion så det bare skog det skikkelig skog men så kommer du til en sånn jævla lang vei oppover bakke og så kommer du rundt 100 meter og når du kommer på toppen så kommer du da til en Burger King og etter Burger King så ligger da stadion en sånn dal Masse skog rundt og dal. Og da tenkte jeg liksom, nei, hva det her? Og det ble det jo, nei. For det ble jo et opphold, men der begynte skadene mine å komme. Ja. Første møte med mine skader. Da var det jo kne og ankler, og det var jo ganske kjapt da. Når jeg var da yngre, veldig hurtig. Så jeg fikk mye slag på anklene. Så første treningen min der, så fikk jeg et ordentlig slag, og da gikk det på leddbånd. Og da kom jeg kom aldri I gang etter det men jeg kom I gang siste 3 måneder før kontrakten min gikk ut for da var da også landslags U21-troppen til Israel ble tatt ut og da trente jeg ordentlig blodart da, for å komme I være klar til den men jeg visste jo ikke om jeg ble tatt ut men jeg skulle I hvert fall trene og være klar da hvis jeg ble tatt ut Så det var min sånn motivasjon inn mot den da. Og så ble jeg jo tatt ut, så det var jo veldig morsomt og glad for det. Og så, ja. Etter det var vel Godse. Ja. Så jeg ikke husker feil. Hva gjør at du velger å komme hjem til Norge da? Det jeg gjør jo at jeg hadde jo en del familietrøbbel på den tida. Også det var en totalpakke her som gjorde at jeg bare måtte hjem til trygge Norge måtte hjem til familie og måtte hjem til språket mitt og måtte hjem til altså jeg vet at jeg kan lykkes Lærte du deg tysk når du var der eller? Ja, så tysk og nederlandsk kan jeg tysk kan jeg flytende nederlandsk trenger jeg I hvert fall en uke før jeg kan flytende men ellers så ikke, tysk lett språk, men det andre der ikke lett å lære I det hele tatt. Det Men da, I hvert fall så dro jeg til Godse. Det som gjorde at jeg dro dit var jo at det var så mye på en gang som kom inn I huet mitt at jeg trengte fred, jeg trengte ro, jeg trengte trygghet. Og da ble det sånn. Godse. Til et godselag på full frammarsj med Ronny Deila, med gull, med altså helt elleville scener, med et fantastisk lag, som ikke det var lett å spille seg på. Nei, det laget der gikk mye av seg selv. Men så var det også, de gutta der var jo mange på U21-landslag også, så vi kjente jo hverandre alle gutta der, og det jo masse kompiser som jeg hadde I Oslo, og ja, det var jo et lag som var, Jeg husker ikke den der, jeg tror vi hadde 9 angrepsspillere, som alle kunne ha gått inn I elitserielaget da. Det var jo Kovacs og Sørum og Storflor og Keita, Diomande, meg, og så kom jo de unge gutta etter hvert, året etter da. Men det var jo masse bra spillere. Ola Kamara, masse for bra fotballspillere. Det var jo velg og vrak da. Hva ville du ha til kamp? Så, ja. Lene Olsen. Lene Olsen selvfølgelig. Og masse bra fotballspillere. Ja, det var det. Det var helt ellevilt. Hvordan var det å være med på det og ta og feire gull på Marienlyst? Nei, det jo det som henger høyest hos meg da, I min karriere. Så å være med og feire det på Marienlyst og oppleve E-cup på Marienlyst og oppleve å være med på liksom den... Det var stort for meg. Det var spesielt. Men hvorfor vil du lekke fra Drammen da?
Nei, det ikke egentlig mer på spilletid etter år tre der. For da følte jeg liksom at jeg tenkte jeg trengte å føle meg viktig. Det var en periode i begynnelsen så var jeg liksom mer å spille meg inn på laget, og så var det en periode hvor jeg spilte mye godse, og så var det en periode hvor jeg var ute igjen, så var det mye sånn frem og tilbake da. Men jeg tenkte å føle den der viktigheten selv. At jeg liksom klarer å ta det her selv. Og så gikk det egentlig ganske fort på sommeren der. Jeg tror det ble Ålesund. Som er vant til å ha Tor Hogne Årøy og en spillemåte som jeg tenkte at det var i alle dager han tenker på. Hvorfor skal han oppi der da? Nei, og det fikk du rett det. Du fikk jo rett det. Gjorde for så vidt det da. Men hva tenkte du i valget ditt av Ålesund som klubb? På den tida? I dag hadde du passet inn. Jeg vet ikke hva jeg tenkte da. For jeg ville jo bare føle meg viktig. Og jeg fikk følelsen av det var Trond Fredriksen. Jeg fikk følelsen av at han skulle gjøre meg viktig da. Det er et godt spørsmål hva jeg tenkte på da. Det var bare tull. Jeg spilte en kamp og så fikk jeg brudd i foten og var ute i 4 måneder. Det var min Ålesund story. Ja. Ja, kort fortalt. Og da må jeg si at Sandefjord virket som nå har han finnet seg selv. Og det gjorde jeg. Altså, da så jeg deg. Altså, da var du tilbake, da så jeg flammen. Altså, det, med spilleglede, med passion, med viktige brikker på laget, score mål. Altså, du så som deg selv. Hvordan hadde du det da? Jeg hadde det veldig godt. Utrolig godt. Jeg hadde, som du sier, jeg fant meg selv. Jeg hadde en helt oppkjøring uten skader. Jeg hadde en helt oppkjøring uten noen problemer. Og da klarte jeg å bygge en base som gjorde at jeg var veldig klar for sesongen. Så fikk jeg veldig mye selvtillit av måten Lars Boen bygde meg opp på. Og det så man vel i kampen også. Skal vi prate om Kristiansund, som var en spesiell tid for deg. Men først skal vi ha snus og kaffe. Deilig. Da har Flam fått seg kaffe, fått seg snus, fått seg digert vannglass. Hvordan var det? Nå kan vi jo prate til midnatt. Det var deilig det. Ja, det er deilig. Ja, det er unnt jeg da nå. Rett og slett. Det var behagelig. Ja, jeg kan tenke meg det. Ja. Du, Kristiansund, der også er det er mye som er funker i Kristiansund for deg, virker det sånn? Absolutt, jeg drar jo dit. For deg personlig? Mm. Jeg drar jo dit, jeg ble jo hentet som en hærfører. Og det er bare, når du sier det til en fra Balkan da, du er og skal lede, laget holdt jeg på å si, og da vokser jo det hjertet her da. Så det gikk jo veldig bra. Og det gikk veldig bra både spillemessig, familie. Men så ble jeg værsjuk til slutt der. Jeg ble det. Jeg klarte liksom ikke å finne ut av det. Det blåste jo i alle retninger, og det ja. Var det litt sånn familiemiljø hjemme også? På slutten så ble det det. Ja. Men på slutten så følte jeg det kom mye rart også. Da kom den episoden på Intility. Da kom familien ville hjem. Jeg ville hjem. Så det kom alt på en gang da. Så var det et eller annet med noe familie, noen dødsfall i familien, eller et eller annet som, eller sykdom, eller et eller annet som ballet på seg oppi der også? Alt kom på en gang. Ja. Så det er tilbake til det og vanskelig periode, vanskelig tid. Det unner jeg ingen. Men da er jeg tilbake til litt å stå i det da. Og korona og alt med seg i tillegg da. Som gjør at det ble vanskelig. Alt. Ja. Men da var jeg faktisk jævla god i den. Jeg husker den der korona-oppkjøringen. Da var jeg jævla god. Da var jeg liksom, da var jeg bombesikker på at nå får jeg en halv bra sesong, så kommer jeg til å bli solgt. For jeg merket det på kroppen min. Jeg merket det på at jeg var i veldig god shape da. Og så fikk vi jo beskjed at sesongen starter ikke før 7. mai, og så starter den ikke før 7. juni, og så, ja. Så jeg ble nesten litt sånn utbrent.
Og så kommer vi til det året hvor jeg ikke ville signere kontrakt, ble satt på benken. De ville da spille med en som hadde lengre kontrakt, som naturlig. Og da ble det jo sånn at da ønsket jeg meg hjem fortest mulig. Og så det jo da, nå har det gått fire år. Så nå kan vi jo både prate om det og le litt av det. Denne saken på Intility mellom deg og Dag Eilif Fagermo. Nå har det gått fire år. Kan vi ikke bare være enige nå om at du egentlig visste hva Soper betydde? Nei, det blir vi aldri enige om. Du husker jeg fortalte om de blokksystemet på Ammerud. Og det var jo en periode hvor vi liksom... Vi brukte mye forskjellige ord og uttrykk som vi lagde til våre egne, hva skal jeg si, på den måten der, hvis jeg kan si det sånn. Og da brukte vi, jeg trodde jo, jeg vet jo at jeg ikke sa det i dag, men jeg trodde jo at jeg sa det da, at en form for drittsekk eller tulling. Og det fikk jeg vite i pausen der, at det sa jeg ikke. Og da husker jeg at matristen kom inn og sa, fy faen for en idiot du er. Og jeg var jo jævla forbannet for at jeg ble byttet ut. Så jeg, Birke, kom deg vekk herfra. For jeg kaster og flasker eller et eller annet drit, lager kaos her inne nå. For da koker det godt. Da koker det godt. Og da ble det jo sånn, og da, etter at jeg fikk vite og skjønte hva jeg sa, så da raste hele verden. Da, for det ikke mine verdier. Jeg står ikke for sånne ting. Og de som kjenner meg, og de som vet hva jeg står for, de vet at jeg... elsker alle og alt, holdt jeg på å si. Jeg en fyr som inkluderer. Jeg en fyr som setter pris på folk. Jeg en fyr som snakker med folk og glad i folk. Og jeg står ikke for noe sånt. Og da ble det jo en stor greie. Overskrift. Overskrift. Og det var en overskrift som jeg ble veldig... Det preget meg lenge. Det gjorde det. Og det... Jeg holdt meg veldig lenge unna media, for det, jeg var preget. Ja, det var. Du fikk kjørt deg de dagene der. Ja. Noe så voldsomt også. Ja. Og du har jo faktisk av en eller annen grunn selv vært borte i rasisme, og på en måte kjent på den biten selv, ja. Og få slengt dritt etter seg for ting du ikke kan noe for. Hvordan føler du det sånn i etterkant at det greiene der sånn ble løst? Både av klubb og av deg og medie og straffutvalg? Og Nei, altså det... Når du først står i det, så er det jo det er beintøft. Det er tungt. Du føler at det er deg mot verden. Du føler liksom at... det... Akkurat den situasjonen der på Intility, den var meget, ja, hva skal jeg si, det var blytungt da, for det, og så var det ikke andre, det var min feil, det kan jeg ikke skylle på andre her, men det var måten Kristiansund og måten jeg ble tatt vare på, jeg følte at det ble en bra greie etterpå da. Ja, for det må jo litt lov å si det at det kom jo litt i kjølevannet her som gjorde at dette kanskje ikke ble så gærent allikevel. Blant annet så kom jo da dommeren under kampen, kom jo ut av skapet dagen etter. Mm. Noe som jeg synes var ekstremt modig. Veldig. Og en fantastisk timing. Mm. Og jeg synes han var helt suveren. Og jeg snakket jo med dommeren da. Jeg tok jo kontakt med han, og han sa jo selv at jeg kjenner deg, og jeg har dømt deg så lenge nå, jeg vet hva slags person du er, og jeg vet hva slags menneske du er, og vi den dag i dag snakker jo sammen, nå har jeg ikke sett han på lenge da, men da er det ikke noe problem, holdt jeg på å si, mellom oss eller noe sånt, det er jo klem og regner jo med da, med mindre... Men det er liksom den følelsen jeg har, at vi har alltid hatt en fin tone og alltid liksom har respektert hverandre. Og som jeg sa, da følte jeg at det ble en fin greie ut av. Så det jo det store bildet her og det store spørsmålet. Hva tenker du om at fotballen er så macho at folk som er homofile i toppidretts-Norge, i fotball-Norge, ikke kan komme ut av skapet?
eller ikke ønsker å gjøre det? Det er vanskelig for meg å svare på, for det liksom hvis du i en fotballgarderobe, så snakkes det om så mye forskjellige ting, og det køddes om så mye forskjellige ting, og det kan være med på å sette en sånn det kan jo være med på å sette en sånn her hva skal jeg si, at det kan gjøre det vanskelig for folk da uten at jeg personlig har opplevd det og så det vanskelig å si at ja, det vanskelig ikke med å si noe om det, for jeg vet jo det bare bygd en sånn der macho-greie i en fotballgarderobe som og media jo med på det her. Det det jo. Og så kan det jo være at man har gjort det fordi fotball tøff sport, og det tøffe taklinger, og man skal være liksom brutal og bla bla bla, men det ikke noe som vi fotballspillere tenker på. Men så tenker jeg samtidig, etter et langt liv og mange, mange, mange tusen timer i en fotballgarderobe, at kameratskapet og samholdet i garderoben på en måte hadde overlevd det, og hadde vært sterkere enn det at man skal være redd for å komme ut, tror jeg i mitt hode, eller velger å håpe at det skal være sånn i hvert fall, at man ville fått veldig stor respekt i laget, og at det ikke hadde blitt kleine greier og sånt, for at man så god kompiser fra før. Hva tenker du? Jeg tenker akkurat det samme. Jeg tror det hadde ikke vært noe problem i det hele tatt om noen hadde valgt å gjøre det sånn. For det som du sier, det et kameratskap. Du nevner jo selv at du i for eksempel i hei og fire ganger i uka pluss kamp, og, mens i toppidrettskultur så du jo oppe hverandre hele tiden. Og da bygger du et bånd mellom hverandre som veldig sterkt. Og man kan mer eller mindre snakke om alt mulig rart. Og du møter masse forskjellige kulturer. Du møter spillere som har drømmer, spillere som kommer fra andre land som ønsker å lykkes fra litt andre. Jeg har jo for eksempel kompiser som kommer direkte fra Kosovo som ikke har noe som helst, som kommer til et land og skal liksom hjelpe seg selv og hjelpe familien. Og det samme har du med for eksempel afrikanske spillere som jeg har spilt med, som ønsker å hjelpe familien og gjøre en karriere og hjelpe, ja. Og det bondet, og det blir lagd, og det blir veldig sterkt da, i en fotballgarderobe. Så akkurat det ser jeg på som uproblematisk, om noen hadde sagt det. Jeg skulle ønske at det kunne være så åpent, vi i 2024, at det ville vært den mest naturlige tingen i verden. Vi det, og så det liksom, hva kan man gjøre for at vi får det fram da? Og der har jeg faktisk ikke noe svar, det eneste jeg kan si at en fotballgarderobe aldri kommer til å ha noe sånn, hva skal jeg si, at du setter en brems for noe som noe glad i. Det kommer aldri til å skje i en fotballgarderobe. En fotballgarderobe så sterk sammen at det er så tette bånd fra trener og materialforvaltere og alle de som rundt klubben, at det er bare med for å hjelpe deg og få deg til å føle bra når du kommer på jobb eller på trening. Så det ser jeg på som veldig, veldig uproblematisk. Og så kan det jo være for at hovedpersonen selv ikke føler på det, og at kanskje man ikke vil snakke om det. Men så det liksom opp til den garderoben da, å ha en så høy takhøyde innad, på at alt faktisk greit. Du skal være deg selv. Det tror jeg veldig viktig da, å få fram. Hvordan opplevde du rasismen? Nei, det var jo veldig tøft selvfølgelig, men så det litt, da jeg opplevde det, var jo litt annerledes fra når jeg var oppi da, selv. Sånn, altså når jeg sa det jeg sa på inntiltid. Men det jo alltid, all rasisme er jo bare drit, det tull, det bullshit, det nulltoleranse. Nulltoleranse, ikke sant? Det skal ikke være sånn i det hele tatt, og jeg jo der i dag at hvis jeg hører for eksempel, hvis jeg hovedtrener for et lag og jeg hører at en av mine spillere eller sier det eller blir sagt det til noe rasistisk, så avbryter vi kampen, så går vi ferdig med saken. Det ikke noe mer å diskutere der. For det som du sier, og som jeg også veldig enig i, det nulltoleranse. Vi i år 2024, og sånn skal det ikke være. Der fotball verdens største idrett.
Og verdens gøyeste idrett. Og verdens gøyeste idrett, så la oss for helvete ha det gøy da. Og ikke få sånn drit opp. Det er for meg bare, det er bare tull. Hva er Salam Norge? Det er jo en, organisasjon for skeive muslimer. Og det var jo jeg med, altså en ambassadør for de, for skeive muslimer, fordi at en ting å si unnskyld, og bli ferdig med det, men mener du virkelig det? Jeg følte at jeg måtte ta grep. Jeg følte at jeg måtte, for igjen, alle de som kjenner meg, og alle de som vet hva jeg står for, de vet at flamme er ikke sånn. Og da tok jeg den, tok kontakt med de og pratet med de, og de syntes det her var superbra. Og det ble en fin greie ut av det. Så det synes jeg var veldig, veldig, veldig fint. Hva gjør du som ambassadør for disse? Nei, akkurat nå så har jeg ikke gjort så mye. Grunnen til det er fordi det her var midt I koronaen, og da var det jo mye sånn der kohorter og det ene og det andre. Og så akkurat på den biten der så har det vært lite på grunn av akkurat det der. Men så har jeg jo jeg liksom vært med på å lage videoer som jeg har satt på Instagram på min egen og liksom vært med på å reklamere disse type tingene og det ja, det har egentlig vært det på grunn av akkurat koronaen da og kohorter man hadde jo egentlig planer om å liksom være på skoler og snakke litt om det her, disse type tingene og sånn, men igjen på grunn av korona og sånn type ting, så ble det ikke noe. Da var jo skolen også stengt, tror jeg. Og, ja. Du, et langt liv I fotball som startet ekstremt morsomt, og det var jo noe gøy over det å bli tatt ut på første U-landslagssamlingen din for Norge. Skulle møte altså trippelkamp der, Slovakia, Tjekkia, Danmark. Fortell om det å bli tatt ut på det landslaget. Det kan hadde jeg hatt faren min, så kunne han tatt første delen der. Okay. For det var han som fikk den første samtalen der. Da ringte jo, husker jeg ikke hvem som var lagleder, men han I hvert fall laglederen som ringte, og da sa han at vi har forfall, og flam og på landslag. Og da var klokka 6:30 eller noe sånt på Vålerengen, og jeg måtte komme meg på Gardermoen, og det var liksom litt sånn stress. Og da... Da ringer han og så sier han Ja, Flam på landslaget Og kan han komme seg på Gardermoen Da sier fatteren at Da var han litt sånn sur Litt sånn grinte balkanpappa på morgenen Det fint Og da sier han at Det her gidder han ikke, han ligger og sover Så han melder forfall Og da Så kommer han inn på rommet mitt Og så sier han våkne opp Og så våkner han opp og så sier han Det var en fyr som ringte fra landslaget Og sa at du skulle på samling, men jeg sa bare at du sover. Så sa jeg, hva sa du nå? At jeg sover? Og da tror jeg at han laglederen skjønte at jeg tar heller den samtalen direkte til Flam. Og på det tidspunktet så diskuterte jeg med fatteren, og da ringte jeg akkurat han. Og da var jo jeg 100, og selvfølgelig kom jeg, og da så tok vi tur til Gardermoen, da, så ble jeg med på samling. Jeg tenker vi ikke fått lov til å bli inn på det Det hadde vært Pappa litt dårlig morgen Ja, litt dårlig morgen der Og så sa han at han ikke interessert For han ligger og sover Så det var min vei inn I landslaget der Ja Nesten 30 ukamper 29 stopper det på Hvordan, hva sitter du igjen med etter 29 kamper for Norge med flagget på brystet? Jeg sitter igjen med masse læring Jeg sitter igjen med et landslag som Akkurat nå ser jeg veldig stor effekt av det. Jeg ser masse, det gode arbeidet, det gode fundamentet som har blitt lagd, ser du nå. Masse gode fotballspillere, masse gode landslagsspillere, som på vei opp og frem. Landslagsskolen som på en måte har lagd en modell, som funker jo. Det jo mange spillere som kommer seg opp og frem, og så det jo mye forskjellige
mye forskjellige spillere som kommer fram. Det er jo en stolthet som jeg bærer da. Det er det. Det er å spille med flagget på brystet, det har alltid vært. Det tror jeg en drøm for veldig mange spillere. Så kan man jo si at A-landslag det viktigste, men å være innom U-landslag så møter du mye forskjellige gode spillere, og så du en del av et landslag. Du representerer Norge da, så det var jo spennende. Og du var med ganske lenge også. Mm. Altså i 2013, altså det 11 år siden, da fikk du din siste U-kamp, U23. Mot Italia borte, kan det samme? Mot Italia borte, 2-2-kamp i Ferrara. Mm. Tenkte du da at neste steg nå, det for å bli A-landslag? Jeg tenkte jo det. Jeg var jo på et godt sted. Og så kom vel A-landslaget til Kosovo opp. Tror jeg. Om det var året etter, eller samme året, det husker jeg ikke. Men jeg husker i hvert fall at det ble en snakkes. At jeg skulle bytte landslag. Og jeg gjorde ikke det på grunn av at grunnen til at jeg gjorde det var fordi at jeg følte at jeg måtte gi noe tilbake også. For det jeg har fått, den oppdragelsen jeg har fått fra mine foreldre. Arven rett og slett? Arven, ja. Den følte at jeg måtte kanskje gi litt tilbake. Og så kommer jeg alltid, og det er jeg fortsatt i dag, være takknemlig for den norske fotballskolen jeg har gått. Men så det liksom det at her har du et land som ikke har et landslag. Og være med å bygge det da. Det. Og så ble det nesten et norsk landslag. Så ble det jo, kom jeg på første samling der, og så var det jo masse eliteseriespillere der. Så da var det jo Herolin Chala og Elbasan Rashani og Pepa fra start og meg og Bersan Selina, og det var jo skandinavisk landslag det der. Det var masse, masse spillere. Ja, vi kunne nesten prate norsk på den samlingen. Ja, treneren var jo svensk han også, så han... mye av øktene gikk faktisk på svorsk, så det var jo, morsomt. Og så, jeg driver og kikker litt rundt, og noen steder så står det oppført med 5 landskamper for Kosovo, andre steder står det med 3. Og så har jeg begynt å grave litt her, sånn. Jeg tror det noen uoffisielle landskamper, ja. Som var helt i starten der, sånn, som ikke fikk, ble telt med som offisielle Riktig. Landskamper. Riktig. Så jeg, hvis du tar med de uoffisielle, så ligger jeg vel på 9 totalt. Ja. Så de uoffisielle, de tror jeg kom på i 2013. For da husker jeg snakket litt med Ronny Deila om det her. For da var jeg i godse. Og da var det noen uoffisielle kamper hvor vi fikk spille... vi spilte ikke mot landslag i begynnelsen. Nei. Vi spilte mot klubblag. Og det var, da var vi veldig i sånn startfasen. Og da... ble det jo bedre og bedre etter hvert, og man krigde jo om å få godkjennelse fra FIFA og UEFA om å få et eget landslag og sånne ting, og det ble det jo etter hvert, og det var jeg med på, og så, ja, det var jo veldig gøy det. Første landskampen der mot Haiti var det vel, på hjemmebane. Da husker jeg var en spesiell busstur. Da var det folk som gikk 13-14 kilometer til stadion. Langs veikanten, og da, det var ikke noe fortau det også. Det var spesielt, og da det tror jeg de som var med på den kampen og den samlingen der, det kommer de aldri til å glemme. Det gjør i hvert fall ikke jeg. Så det var moro. Og så blir det noen offisielle inni her også da. Hvor starter med Færøyene? En kamp som skulle møte de der oppe, hvordan var det? Det var jo veldig mye følelser i den kampen. For da følte vi at vi måtte vinne, og vi måtte liksom. Og da tror jeg faktisk Gilly Roland som spilte. Så det var jo, vi snakker jo ofte om den kampen der. Så, men det var utrolig gøy, for det var vår første offisielle kamp, og det var masse fans på tribunen, og det var, da tror jeg vi spilte i Tyskland. Hvis jeg ikke husker helt feil. Og da, det var veldig gøy. Veldig, veldig gøy. Og da vant vi på overtid, tror jeg. Og da tror jeg var Elba som skårte. 2-1-målet, eller 1-0-målet, husker jeg ikke. Men det var utrolig gøy. Det var det.
Og så har du fått med deg litt noen kamper innimellom her, sånn, og jeg må si at den der ene her, hvor du spiller en omgang mot Sverige, og gjør det ganske bra, hvis ikke jeg har tolket helt det jeg har, jeg måtte ha litt Google Translate og litt sånne ting, som jeg så navnet ditt innimellom der, sånn, pluss at du har fått litt sånn innbytter mot Ukraina og i VM-kvalikamp også. Det stemmer. Ja. Det var den VM-kvalikampen, det var på det sammenlignet, det var VM-kvalikamp mot Ukraina hjemme og Island borte. Den på Island, det var kult, for da måtte Island vinne for å komme seg til VM. Og det eksploderte jo i det hele landet der når vi spilte, det var jo veldig kult. Det var jo den der berømte feiringen av dem som er hoinga, og det var jo nesten så vi tappte jo da, men det var nesten så vi ble med på det, det var spesielt altså, det var ja. Kult å være med på. Og ble jo hele Europas kjæledegger i Island også etter hvert. Det ble det, ja. Absolutt. Det var morsomt å se på det. Du, det er en hashtag jeg har bitt meg merke i, no castrati, no party. Hva er det for noe? Nei, det er litt tilbake til de overskriftene da. Så det ble bare en sånn greie. Jeg husker ikke. Jo, det var Kristiansund. Stemmer det? Det var Molde Kristiansund. Spilte vi en kamp på. Da var det en fangarde der som hadde lagd det. No castrati, no party. Og da ble det bare en sånn greie. Så og den har du tatt med deg? Den pleier å ta med meg. Jeg tror jeg fant den på Instagram din også. Ja. Den har jeg tatt med meg videre. Så den står den altså. Du du har hatt ekstremt masse trenere opp igjen, fra mange forskjellige land. Steve McLaren, Michel Prudhomme, altså du har hatt Ronny Deila, Jan Frode Nordnes. Du har hatt Paco. Hvem er det du sitter igjen med som dette var bra, nå har jeg lært det her, jeg lærte ekstremt mye, jeg ble en bedre spiller, jeg ble et bedre menneske. Hvem er det du sitter igjen med mest da? Jeg sitter igjen med veldig mye fra Ronny Deila. Så sitter jeg veldig mye igjen med fra Erik Ten Hag. Michel Prudhomme sitter jeg ikke så mye igjen med, for han tuppet meg ut. Det var jo han som trengte en stor nier. Nei, men han var veldig dyktig han også, absolutt. Men de jeg satt igjen med, de jeg lærte mest med, var jo Ronny Deila, Erik Ten Hag, Lars Boen faktisk, og veldig, lærte veldig mye av han. Så har jeg hatt veldig mye trenere som har vært veldig dyktige på å bygge lag, bygge en felles, altså få folk til å tenke likt og få. Så der var jo for eksempel Christian Mikkelsen veldig dyktig, synes jeg. Hatt veldig mye hvordan få liksom mange spillere til å tenke likt. Ja, vært mye bra egentlig, fra meg veldig mange. Men det er veldig, jeg vil si Erik Ten Hag og Ron Deila. Mm. Mm. Du har jo rekt å ha tre hovedtrenere i Odd allerede. Mm. Med Nordnes først, så kommer Paco inn, og nå Kenneth Dokken. Hvordan er det å jobbe under Dokken? Hva slags type er han, i forhold til de to andre? Dokken liker jeg veldig godt. Er det dumt å ha sagt noe annet nå? Ja, det går jo ikke. Det har vært jævla dumt. Nei, men jeg kjenner jo Dokken litt fra før også. Så jeg har alltid hatt kommunikasjon eller samtaler med han før også. Dokken var faktisk den som sendte meg først melding etter den Intility-greia. Ja. Så han var den første som sendte meg melding. Og da visste jo ikke jeg om at han hadde en sånn variant i Ålesund eller noe sånt. Så det satte jeg utrolig stor pris på. Semifinalekøppen klinka ned Arning der, Johan Arning. Så det er jo, han var faktisk den første som sendte meg melding da. Og det er ikke derfor jeg liker han, på grunn av at han sendte meg melding, men jeg synes han kan faget, han vet hva han vil. Han står for noe, og det synes jeg er veldig spennende. Det samme gjorde også Paco. Så tre veldig forskjellige trenere, men tre som visste hva de ville og visste hva de sto for. Så det er veldig spennende å jobbe med alle tre egentlig. Tre forskjellige typer mennesker, tre forskjellige type spillestiler, som alle har sitt særpreg. Ja.
Hvordan tenker du at 4-3-3 med smalt press i tre ledd kommer til å lykkes i 2024? Det tror jeg kommer til å lykkes. Det veldig mange andre som har gjort det. Så det at det lykkes, det jeg ganske sikker på. Men det alltid som ny trener og ny... For en spillergruppe å få inn en ny trener, så det jo alltid spennende å se hva som kommer. Nye ideer, hva som kommer, og så føler jeg at gruppa liksom har tatt det til seg veldig, og så har vi fått gode, gode prestasjoner på det. Og så tar det tid å sette ting om. Det ikke gjort over natta det her, og så ser jeg liksom at hva som blir skrevet på nett og sånne ting, og det må man regne med at ble skrevet. Men det blir gjort en så god jobb nå, at det ganske sikker på at man ser i løpet av sesongen. Det hjalp litt med den seieren om helgen også. Ja, det hjalp det, men jeg tror... Stoppet litt av negativiteten og alle baklengsmålene ja, som har kommet. Og... Så er det ganske ekstremt her i Skien, synes jeg personlig, at fans er veldig på å skrive negativt fort. Så kan man jo si at det verste... Altså, når jeg ser kommentarer som det er ikke nok trøkk i gutta, eller det er ikke nok... Innsats, da får jeg sånn korona i øynene. For meg så det dummeste jeg leser. For ingen spillere i Odd går i en kamp og ikke vil gi alt. Vi vet hva slags klubb vi står for, vi vet hva slags klubb vi spiller for, og da går vi all in og representerer det med alt vi har. Så akkurat det med innsats og den type ting, det kan du ikke ta på noen. Men når det kommer inn en ny trener, så må han ha tid til å sette inn sitt preg på det. Han trenger tid. Dette er ikke gjort over en måned eller to. Dette tar tid, men plutselig så sier det klikk, og da sitter det. Men det derfor man jobber så hardt som man gjør nå, og det gjør alle i Odd. Kunne du tenkt deg å spille på lag med brødrene dine en gang? Tre blad Castrati? Ja, det hadde vært kult. Fritim og Fisnik? Det hadde blitt på lavere divisjoner nå i hvert fall. Ja. Ja. Det var vel snakk om de i Asker en gang? Ja, jeg husker det var snakk om det en eller annen gang, ja. Men det... Tre blad Castrati på Føyka? Det hadde blitt overskrifter. Det hadde det? Det hadde jo blitt... Det for mange med Balkamolo på samme sted, vet du, på en gang. Ja, men det... Kunne ha blitt bra det, da. Ja, det kunne ha blitt. Det kunne ha blitt bra det. Og det kunne blitt ekstremt, altså det hadde blitt en tv-serie av det. Det hadde blitt innsida. Innsida på Føyka. Garantert. Ja. Du skal få lov til å spille Flammer Castrati-quizzen min. Og det ingen som vet mer om Flam Castrati enn Flam Castrati. Nei. Du har jo spilt ekstremt mange lag og land, men jeg har alle statistikker på seniorfotball. Hvilken spiller har du spilt aller flest fotballkamper sammen med? Alle lag og land? Oi. Det en som skiller seg ut veldig. Som jeg har spilt mest med? Mest sammen med. 62 kamper sammen. Oi. 62 kamper. Det må vel være en spiller i Godse? Ja, det det. Da vil jeg si... Nei, ikke han, vet du. Det ikke det, vet du. Da tror jeg kanskje det en av de U21-spillerne jeg har vært på landslaget med. Det kan godt hende det. Ja. Jeg prøver Stefan Johansen. Det feil. Ja. Han ikke på topp 10-lista engang. Nei, da bommet sånn, ja. Høyrebekk. Lars Vilsvik. Ja, det korrekt det. 62 ganger har dere vært i samme drakt sammen. Ja. Mohamed Abu på andre, Gustav Valsvik på tredje plass. Ja. Har du kontroll på hvem du har møtt da? Flest ganger? Flest ganger. Oi, oi, oi. Det ganske likt mellom to spillere, men det en som skiller seg litt mer ut enn andre. Beinhard fyr. Tøffing? Ja. Jeg synes det. Ja, og gjør mye rart på banen. Blir utvist og blør fra huet. Det mye greier det. Sivert Helten Nilsen? Nei, det ikke det. Nei. Det faktisk ikke det. Steffen Hagen? Nei, det heller ikke. Han gjør ikke så mye rart og gærent. Det er dårlig meldt, faktisk. Det en som har både spilt som stopper og litt sentral på midtbanen. Og møtt den i flere klubber også, faktisk.
flere klubber også. Startet vel i Brann, men jeg havnet vel litt i Ålesund nå. Gjør mye rart. Ja, Kristoffer Barmen. Barmen, selvfølgelig. Han gjør mye rart. Ja, men, der er det mye rart. Det tynt at jeg kan komme med. Ja, og så er det narspill også. Det er mye rart. Det overskrifter rundt Barmen også. Der er det litt i samme båt, følge. Ja. Med overskriftene. Ja, det. Der er det mye rart. Barmen, ja. Barmen, ja. Det er det. Du, har fått å være med på en del gøyale seier også. Hvis vi ser bort ifra sånne cupkamper med masse, enormt masse mål og sånn, så største seieren du har vært med på som spiller, husker du det? 6-0 mot Sogndal. Du har nok vunnet 6-0 mot flere enn Sogndal kanskje da. For Tromsø? Det er 5-0 bare mot Sogndal. Den på tredje, den tredje største, sammen med Haugesund der en gang, sier jeg det, og vinner 5-0, og vinner 6-0 mot Tromsø. Tromsø. Det Kristiansund da, eller? Med Godse. Godse det også, ja. Godse det også. Ja. Så har hun 7-2 da mot Ålesund med Kristiansund. Stemmer det. Det var det koronaåret. I 2020, stemmer ja. Det. Og så har du 5-0 mot Sogndal der, som Godse spiller. Ja. Det også helt korrekt. Og så har du 6-1 for Odd 2 mot Notodden. Så vet du det. Ja. Den også er der oppe og nikker. Har fått noen tap der også. Har du noen stygge der? Ja. Det største du har... Det 5-0 Brann, eller? Rosenborg eller Brann må være noe sånt. Ja, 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 ja. Det har vært noen stygge. Ja. Men ellers, det har ikke vært sånn enormt mange av de. Nei, det har det ikke. Det har ikke det. Vært her før, vet du. Da ryker ikke alltid på... Er du gæren? Er du klar for å få litt spørsmål fra lytterne våre? Jeg prøver på det, da. Jeg har flere steder hvor jeg får rett opp. Spørsmål til Flamme i dag. Hvordan synes han innsatsen han er på kjøkkentjenesten denne uka? Ok. Han kom med den, ja. Jeg synes jo innsatsen er... Så som så. Men jeg skal prøve å bli bedre. Ja. Det ikke noe mer å si om det. Hvem tipper du har sendt det spørsmålet? Det jo Våge det her. Erik Våge. Ja, det Sondre som har sendt det. Sondre det, ja. Min kollega Sondre tar den. Ja. Den er fin. Ja. Da har jeg den på han. Det har du. Det virker ikke som han er helt fornøyd med kjøkkentjenesten din. Nei, den, men det er fair, for han har jo rett. Men... Jeg visste ikke at man kunne kaste hverandre sånn under bussen på Radio Grenland. Men det er fair, det. Markus skriver her, Marco Dubodeus, som han kaller seg på Twitter, kan vi få en motivasjonstall før 24-sesongen, alle de du hadde i spillerådet? Ja, det kan vi få, men du får ikke den her nå i live. Nei, greit. Men jeg skal prøve å lage en til før sesongstart. Ja. Ja. Altså spør han samtidig, hvor glad er du for at Odd hentet Dokken og ikke Fagemo? Den så jeg komme faktisk. Nei, det... Jeg er glad for det. Du er det? Ja. Nei, det er for meg... Vi jobber i Odd, og vi vil ha resultater. Og da stoler vi på at det her er rett avgjørelse. Og sånn som jeg har sett det nå, så er det jo det også. Vi har jo... Jeg ser hvordan de jobber på... trening hver dag. Jeg ser hvordan de jobber i analysen. Jeg ser hvordan de jobber i med spillere inn. Og da ja, det for meg et tydelig bilde nok til å si at vi kommer til å lykkes. En av våre faste, Morten Møller, skriver her, når i karriera følte du at du var på ditt beste? Når pika du? Jeg vil jo si Sandefjord, Kristiansund de årene der. Det vil jeg si. Mm. Ja. Og så spør han samtidig her sånn, hvor langt tror du at du kunne ha nådd hvis ting gikk litt bedre med akilleser og alt mulig? Nei, jeg tror hvis, det har jo fatteren min også sagt, at du er for frittalende. Noen ganger så må du bare holde kjeft. Men det bør jeg, ja, jeg er jo helt enig med han der. Men hvis jeg ikke hadde hatt skader, og hvis jeg ikke hadde hatt overskrifter, så mener jeg at mest sannsynlig så hadde jeg spilt i, jeg har alltid vært glad i Bundesliga, så jeg hadde jo en mest sannsynlig spilt der, det tror jeg. Siste spørsmål vi skal ta med fra han her er, kunne du tenkt deg å valgte en klubb i Grenland og spilt litt breddeball i?
Ja, det har jeg jo tenkt på allerede. Så men når det når den tid man blir i hvert fall litt varmere i været. Så jo det. Hvilken klubb kunne du tenkt deg å Nei, det vet jeg ikke. Det blir i hvert fall ikke noe sånn der kjøreopplegg. Det må gå avstand til trening. Så nærmest Falkum. Nærmest Falkum. Ja. Kommer spørsmål fra Steffen Henry Andersen. Han spiller akkurat nå første kvalifiseringsrunde mot Urød på Kjøllis, så han hører ikke på akkurat nå, men han hører sikkert på senere i dag. Hvordan innledningen i en kamp i første runde av NM når motstanderen spiller fem nivåer under? Det fullt fokus, eller det litt lettere stemning i gruppa? Klarer man å ta det like seriøst? Det har blitt litt mer seriøst nå, nå i nyere tid. Tidligere så var det mer sånn, snus i munn før kamp og liksom litt lugnere da. Mens nå så det jo den jævla ballen ruller jo og spretter jo overalt. Så du må jo begynne å fokusere fra dommeren blåser i gang. Så akkurat nå så det vel mye mer fokus inn mot kamp. Det opplever i hvert fall jeg. For du har alt å tape. Og de gutta der spiller jo årets kamp. Og da trykker de litt mer til, og det ja, du vet hvordan det går, og da ønsker man jo ikke å komme skjevt ut tidlig der. Så det litt mer alvor, kan man si, nå, enn det det var før. Steffen spør også, hvem den siste keeperen du skårte et offisielt mål på i din karriere? Det var vel han high-keeperen, var det ikke? Det han som spør, ja. det var mot han. det var han high-keeperen, ja. Ja. Jeg var på Heiberi i 6-1-seieren der. Hvor du har i hvert fall ikke noen problemer med tenninga i den kampen der, du? Nei, for meg så det et fett om det femte div eller tredje div, eller jeg ønsker bare å vinne uansett. Det gikk vel litt hardt ut over beinet til en, ja, det, jeg husker det i farta nå, at jeg skadet jo en stopper der også. Mm. Var ute i 2 måneder da. Det var såpass det? Ja. Nei, det ikke bra. Det jo ikke det. Det ikke det. Det er tenningsnivå da. Det er tenning. Første runde i køppen, på stilling av 3-0. Ja, det ikke bra i det hele tatt, vet du. Nei, altså det, ja, den har vi vært inne på. Vi har, ja, det 1894 Edith spør her sånn. Topp 3 beste spillere du har spilt med? Ja. Da vil jeg jo si Arnautovic. Beist. Det et beist. Og så vil jeg si Stefan Johansen. Og fra Tyskland jeg spilte med, så var jeg jævla god. Da husker jeg ikke fart der. Og så alle de fra den der 20. generasjonen, de var jo ekstreme. Ja. Brian Ruiz. Ja. Bra fotballspiller. Brian Ruiz, ja, selvfølgelig. Så spør både 1894 Edis og FMN Odd, spør hvilken spiller, ungspiller i Odd kommer til å ta elitserien med storm en eller annen gang i tida. Hvem som ligger best an? Hvem har mest tro på? Kommer ikke utenom Fanny her da. Men han har vel tatt det med storm allerede. Men begynner å ligne. Han begynner å ligne, ja, veldig nå. Jeg synes jo han veldig god nå. Og så synes jeg også at de gutta som har blitt tatt opp nå, Bork for eksempel, han fikk jo vise seg litt fram. Jeg synes også at Kasper, de kampene han spilte i fjor, var veldig positiv, veldig positiv. Ured kommer inn på brand der, skulle tro han spilte 1100 A-kamper før. Ja, han var veldig solid. Ja. Og det blir bare bedre og bedre, fordi de får, gutta får erfaring. De kjenner på det, og de... så akkurat Kasper, tror jeg, Kasper og Fani og Bork, de tre... Fani kan man ikke si, for han har jo på en måte fått sitt... Ja, han har fått gjennombrudd, men han har ikke stabilisert. Han har ikke vært i topp over... det kan man jo si. Liksom. Så jeg vil jo si de tre. Det vil jeg jo si. Mm. Så det som litt kult også, at jeg følte jo opp på alle de... Første året mitt som sånn spillerutvikler, så følte jeg jo opp Bork, Kasper og Oliver Hagen. Og alle de tre har jo fått... Oliver ser bra ut innimellom, synes jeg. Oliver Hagen en sånn spiller som jeg... Han er X-faktor. Altså, han kan score på frispark, han kan dra av 5 mann, han kan... Ja. Så han veldig...
Veldig spennende type. Ja. FMN spør også her, spiller du fotballmanager? Nei. Nei. Det har ikke tid til. Nei. Har du noen gang opplevd at trenere benytter seg av fotballmanager for å finne for eksempel fremtidige talenter? Jeg har ikke sett det selv, men jeg har hørt storyer om det. Så selv har jeg ikke sett det. Men det, ja. Karl Marius Aksum? Selvfølgelig. Er han en type som går mye rundt grøten, eller er han den litt mer direkte typen Flamur Castrati? Han vet jo det jævla godt selv. Jeg angrepet han flere ganger på... Han vet at jeg aldri går rundt grøten. Her får du det slengt midt i trynet om du liker det eller ikke. Så vi har hatt våre diskusjoner, jeg og Karl Marius. Det har vi. Vi har det. Han sitter vel i Sverige nå, eller ikke det? Han sitter i Sverige, og han kommer sikkert til å kose seg med det svaret der. Ja, ja. Han har flere spørsmål. Han har det, ja. Hva synes du om trenerkurs og trenere som ikke tidligere har vært toppspillere? Nei, det er også en diskusjon som vi har hatt veldig mange ganger. Og skal jeg passe på å ikke si alt hva vi snakket om, for det gikk jo helt for seg det også. Men, hva skal jeg si til det, uten at det blir overskrift? Jeg mener du at du har større forutsetning til å bli en topptrener enn hva en, for eksempel Karl Marius har? Nei, det mener jeg ikke. Men jeg mener at i andre land så er det fordelt bedre. Sånn som for eksempel i Tyskland eller i Sverige, så har du jo en egen bolt med tidligere spillere som ikke har noe med uttak, på selve uttaket, men de har 15 toppspillere, ok, det er 15 plasser her, og så er det 15 plasser til dem, og så 15 plasser dit. Og det mener jeg er et bedre oppsett, personlig. Men hva mener du egentlig? Synes du at det er trenere som ikke har spillet fotball fra det ikke egentlig burde være, eller? Nei, det mener jeg ikke, for det er mange som har... Det kommer helt an på hva dine ambisjoner er. Ja. Ikke sant? Hvis du har ambisjon som å få A-lisens, men du har ikke ambisjon om å bli høyere enn fjerdiv, da er det for meg liksom sånn, ok, hva er egentlig, hvorfor tar du da plassen til en som virkelig vil opp og frem? Det kommer helt an på ambisjonen til treneren. Så akkurat i Karl Marius tilfelle, så er ikke det, han har jo ambisjoner, så det er jo et veldig provoserende spørsmål. Siste vi skal ta med her er fra Henrik Gjellegjerde. Jeg vet ikke om dette er noe inside eller om det er noe som er, om du vet hvem han er eller, han spør i hvert fall beste fotballtennisspilleren du har spilt med eller møtt. Beste fotballtennis. Henrik, han hadde vi jo på underlaget der. Som han legger opp til nå at jeg har møtt. Er det en smash han har der? Ja, er det det? Men jeg biter ikke på den smashen der. Så jeg velger å si, jeg har jo spilt fotballtennis mot Brian Ruiz da. Ja. Og der ble jeg jo smadret. Så jeg må jo ta han da. Så jeg får beklage til Henrik hvis han har hatt en kamp der hvor han har slått meg, men det nekter jeg å tro. Det tror jeg ikke noe på. Det er bra. Flam, 90 minutter i godvennerslag, det går styggfort, og nå har det sølv meg gjort. Takk for at du kom. Takk for at jeg fikk komme. Det er om under en uke, neste mandag, siste arbeidsdagen min før jeg skal på hytta mi i Spania. Da skal jeg sitte der nede i 16 dager, skal ikke gjøre en pøkk. Og så da blir det ikke noe podcaster, men til mandagen er vi på plass. Hør på det laget jeg har på mandag. Da skal jeg ha med meg Anders Løkken, sjefen for alle som skal på stadion på jubileumskampen. Jeg skal ha med meg Kenneth Tokken, sjefen for alt av fotball i klubben. Jeg skal ha med meg kommentator Øystein Tallaksa, tidligere Adecco-trener for Tollnes, den gang Tollnes var oppe. Og jeg skal ha med meg Kurt Sem, som har styrt med juniorlaget til Odd i en årrekke. Alle disse her som skal få lov til å synse litt rundt denne kampen og tenke litt laguttak, skal tenke litt taktikker, hva som lønner seg og ikke må, når Haugesund kommer på jubileumskamp. Dette jeg tror jeg kan bli stor idrett. Det blir jævla stor idrett. Det er i hvert fall tungt besatt. Fagkunnskap der også. Fagkunnskap, ja. Men da tar jeg meg også tid til å si en ting, Kim. Jeg håper virkelig at fansen nå forstår viktigheten, og det her mener jeg, det her har jeg lyst til å si. Så får jeg sikkert få smell av Morten eller Einar på det her, men jeg har lyst til å ta det opp. For jeg mener nå er det på tide at Skien samler seg. Nå er det på tide at vi backer
jeg begynner å bli drittlei av å lese sånne der kommentarer som ikke har og så skjønner jeg frustrasjonen jeg som fan hvis jeg for eksempel kommer til en kamp og typ 16. mai for to år siden eller et år siden hvor vi tappte 4-0 eller noe sånt jeg skjønner frustrasjonen jeg skjønner at man blir forbanna men det faen ikke noe vei ut å bli forbanna og hakke ned på folk jeg skjønner frustrasjonen men de skal også vite at fy faen for en jobb det høres jod nå og det mener jeg oppriktig jeg jo ikke fra Skien, jeg jo litt sånn utenifra hvis jeg kan si det på den måten jeg ser hva slags jobb det blir gjort Og det her kan sammenlignes med det jobben som blir gjort det året vi vant gull med godse. For her det folk som vil. Her det folk som jobber knallhardt for å gjøre Odd der Odd var. Europa Cup. Det var masse spennende. Det var et topplag. Og hvis man skal vente med positivitet bare når man vinner kamper, så ikke det ekte nok for meg. Sorry om å måtte si det. Og da Hvis vi klarer liksom å få det der altså den felles energien inn, så blir faen meg, da blir det et fort. Og det tror jeg vi kan skape i år. Men da vi avhengig av alle, og ikke avhengig av bare det når vi vinner kamper, men også avhengig av når det går litt trått, for det kommer til, sesong går opp og ned, det kommer til å komme kamper der vi kanskje sliter, men klarer vi liksom å rette fokuset mot positivitet og gjøre en, skape en sånn energi, en boost sammen, så blir vi jævla vanskelig å slå. Og det håper jeg vi sammen i Skien klarer å få til, men det vi avhengig av alle. Så det håper virkelig at vi klarer det. Og det mener jeg det går til alle. Ikke bare de som jobber i klubben, men de som også bruker sine egne penger i tunge tider for å kjøpe sesongkort og det stor respekt og stor takk men jeg lover at det kommer til å få tilbake på det hvis vi klarer å gjøre det her sammen og jeg håper du får rett det får jeg deilig nå kaster jeg til noen party høres bra ut du Flam hva blir det første du skal hjem og spise nå? Lukter gulset grill da men jeg vet ikke Det blir tung mat da Rett på Gulset Grill Det blir jævla tung mat Bare banke på Gulset Grill og kaffe etterpå Ja Det blir bra Velbekomme Takk Vi høres igjen neste mandag Da skal vi prate om seriestarten Takk for i dag